Jeg fjernet alle spillerne fra Rosenborg for å se hvilken klubb de endte opp i på FIFA-karriere. Markus Henriksen endte opp i Ajax. André Hansen i Ostende. Carlo Holse dro til Mainz. Erlend Reitan fant seg ikke noe klubb, så han er fortsatt free agent. Adrian Pereira, samme der, fant seg ikke en ny klubb. Og Tagset er også fortsatt free agent, så jeg hadde ikke forlatt Rosenborg da, hvis jeg var dere. Skarsheim dro til Jeju United. Ole Sæter dro til Austria Klagenfurt. Og Jaden Nelson dro til Konyaspor. Kommenter hvilken klubb jeg skal ta neste gang.